jeg vet ikke hvorfor, men jeg har alltid elsket tanken på sommer og sol og alt som er varmt. Ja, så du har kanskje ikke så mye erfaring med varme, eller? Niks! Men innimellom liker jeg å lukke øynene og tenke på hvordan det blir når sommeren kommer. Biesur, barn blåser løvetann på tur, og jeg vil gjøre alt det som snø gjør i sommer. En drink her på land, mens jeg ligger strak i glovarm sand, vil nok bli usannsynlig brun i sommer. Om sider sed som en bris blåser vekk en vinterstorm, få se det som hender med snøkristaller når jeg blir varm. Det blir gøy å få se hva de andre vil synes om det, hvor beleven noe kjempekul jeg blir i sommer. Bære, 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 bære. Det varme og kalde er ikke helt en smak, det samme blir mer intens. Vinteren er finest når snøen er kram, men sett meg i sommer når jeg blir en heldig snømann. Når alt er tungt så drømmer jeg liksom en gang at jeg slapper av i sommersol og slipper ut damp. Der er himmelen blå, dere to kan bli med meg også, når jeg endelig gjør det frossenfisk før i sommer. Jeg kommer til å si det. Ikke prøv deg. I sommer.